And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight. We are losing this fight. Oh, help our souls tonight. Hejsan folkens, velkommen tilbake til min kanal. Jeg ble faktisk spurt om å reagere på Herman Dahl 40s musikkvideo. Skal vi ta en titt på det da? Før jeg begynner, om du er ny på kanalen min. Jeg pleier ikke å si dette på engelsk, men hvis du er ny på kanalen min og du ikke er abonnert, jeg hadde virkelig satt pris på om du abonnerte, lagt en kommentar, og så, ja, hvis du har en annen video som du vil jeg skal se på, legg igjen en kommentar, så skal jeg også gjøre det. Men nå så skal vi se på Herman Dahls 40s musikkvideo. La oss gå. Love yourself, okay. Nå har jeg fyllt 14 år. Åh, nei. OMG, hvor fort tiden går. Åh, nei. Nå blir det masse kviser og ballehår. Åh, nei. En god del selfies med hashtag YOLO på. Åh, nei. Er det 40 år? Jeg skal aldri legge meg. Fordi nå er jeg voksen og vet hva som er riktig. Søvn er ikke viktig. Ja, livet er så vanskelig. Får ikke kjøpe et nytt kamera til 10,000 kroner. Vi får se hvem som troner. Jeg er en real fjortis. Det er F-10, ok, det er F-10. 10 med 10. Tusen er tid. Jeg har ingenting å si. Jeg lever livet som sånn den siste dag. Driter i alle skolefag. Fordi jeg er en fjortis. Så hvis du tror at jeg er 13 år, da kan du gå og legge deg. Og hvis du tror at jeg er en liten kid, da kan du gå og legge deg. Oh, jeg liker det. Jeg prøver. Vennlig, det er min. Lagde du teksten selv? Lagde han teksten selv? Sær? Angrer ikke et lite sekund. Nei. Netflix er livet mitt. Og mine armehuller lukter hundedritt. Og jeg skal jo aldri legge meg. Fordi nå er jeg voksen og vet hva som er riktig. Selv om det ikke ble riktig. Ja, livet er så vanskelig. Ok. Får ikke kjøpe en ny kamera til 10,000 kroner. Vi får se hva som troner. Vet du, jeg skal lære meg den sangen der, så skal jeg... Jeg kanskje vil lære meg den sangen også. Og du som er kid, har ingenting å si. Jeg skal lære meg denne teksten. Ok, jeg skal lære meg denne teksten. Og så skal jeg ta en cover av det. Jeg lover jeg skal gjøre det. Jeg lever livet som det siste dag. Titter i alle skolefag. Fordi jeg er en fjortis. Hvis du tror at jeg er 13 år, da kan du gå og legge deg. Og hvis du tror at jeg er en liten kid, da burde du gå og legge deg. Jo, det er ferdig. Ok, han dabber veldig mye da. Ok. Ekte dabbermaskin der, ja. Nice da. Jeg likte den der. Men han dabber veldig mye da. Ok, da har den over, folkens. Ok, la meg bare fortelle dere hva jeg synes om denne videoen. Jeg synes han var veldig kreativ. Jeg synes han var veldig flink som klarte å komme opp med de tekstene. Jeg vet ikke om han fikk hjelp, men jeg synes han var veldig kreativ. I hvert fall som... Og det var masse av de tingene som han sa var faktisk sant, ikke sant? Når man blir eldre, eller når man blir 14 år, du tenker jo, alt det der og sånt. Men veldig bra video. Jeg likte det veldig godt. Han filmet det veldig bra også. Og så... hva han ville si? Jeg skal lære meg teksten, så skal jeg ta en cover av det. Ok, det blir kanskje ikke bedre enn det der. Det blir ikke bedre enn det der. Men, la meg prøve det minste. Så ja, jeg likte veldig godt denne videoen. Den var veldig...
är väldigt informativt. Sånt väl informativt, jag vet inte vad jag snackar om innan. Men folkens, visst är det liten video, please lägga en kommentar eller något vite. Visst är det andra videor där du vill jag ska se på. Visst är det andra videor där du vill jag ska se på. Lägg in en kommentar så ska jag se på det. Men nu ska jag gå och lära mig texten för den sangen här. Vi ses folkens. Husk abonner, lik och vi ses!